Jeps, da den halvinnarsturen over. Fem flotte dager med masse ørret. Vi har fått sikkert 100 ørretter. Stort og smått. Mye smått, veldig mye smått. Elva har vært veldig, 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 veldig stor. Vanskelig elv å fiske i. Ikke noe klekking, ikke antydning til vak, noe som helst. Så det har blitt markfiske. Så... Men det jeg har gjort, er dette her. Slike SSG søkker etter det. De veier 1,6 gram per stykk. Det er bare et spor i dem, så det er bare å klemme på og se deg bite eller bruke en tang. Vanligvis i elva bruker jeg ett søkke, men siden det er så mye strøm, så har jeg brukt tre stykker. Og så er det en halvmeter opp. Eller ned, mener jeg. Til en krok. En vanlig sekser markkrok bruker jeg. Så det. Det er slik jeg har fisket. Og det var slik jeg fikk den fine fisken som kommer etter denne videoen her i går kveld. Siste som skjedde. Tusen takk Trilhus Camping. Fantastisk sted. Og tusen takk alle dere selv. Følg med. Vi ses i et vann nær deg. Nei, nei, jeg har noe svært. Å, fy flate. Der, den er svær den. Å, herregud. Å, fy faen, den er svær! Og i denne så er da turen redda, ass. Ho-ho-ho! Den er svær den, og i sjøen. Fy faen, så du slura gikk, eller? Å, du fæle med tid, og jeg har... Å, skal jeg få opp denne? Hvordan skal jeg få opp denne? Den er svær, altså! Prøver å riste seg løs igjen, jeg. Å, fy faen! Se den, da! Åhåhåhå! Fytt i helvete! Sorry for språket! Unnskyld for språket! Hallingdalselva, I love you, ass! Han vil jo ikke... Å, fy faderen, den er svær! Å, herregud, se den, da! Kjære Gud, den har offret det meste for å få inn. Kom, da! Se den kubben da, og i svarteste! Kom inn her da! Kom her da! Ikke uti der. Kom her. Sena er så tynn, vet du, så det er... Den er så svær, den der, altså.
opp på land med deg her, så har ikke sjans, vet du. For jeg har ikke håv nå. Den er så svær, den der, så det er... Kom igjen, da. Vær så snill. Ikke noe seneryk nå, for da skal jeg aldri bruke en senehammer. Ikke på den buska. Ja,